Fredrik, dette en president som har bidratt til at uttrykket fake news har blitt helt dagligdags. Hvordan ser du på det å være journalist før og etter Trump? Nei, vi blir jo ikke så hardt rammet, i hvert fall ikke starten av det i Norge. Vi ser jo nå at norske politikere tar etter. Det politikere i Norge som også sier fake news. Men amerikanske journalister sliter jo veldig. Og det som forunderlig jo at presidenten nærmest ikke forstår at dette en av de viktigste pilarene i et demokrati, altså nyhetsformidlingene og journalistikken. Han mener jo at vi lyver, alle vi som ikke sier akkurat det han vil at vi skal si. Og dette går inn hjem hos en del av velgerne hans, dessverre. Vi ser jo at det også ødelegger en del av den nyhetsjournalistikken her i USA. Fordi du har da på den ene siden så har du da Fox News og de som da ønsker å støtte opp om presidenten, som egentlig bedriver fake news. Og så ser vi at den andre siden, altså noen prøver å lage en motvekt til dette her, sånn som for eksempel TV-kanalen MSNBC. Og dermed har de ødelagt sin egen journalistikk, de også. Det som var tidligere en sånn, skal vi si, en slags objektiv dekning av forskjellige nyheter her. Nå har man altså tatt side i saken, enten så man for eller mot Trump. Det gjelder en stor del av mediene her, så han har ødelagt mye av den gode journalistikken som... Kjell Terje, det må ha vært en fest som retoriker å studere Trump det siste året. Ja, om ikke en fest, så kanskje et lite mareritt. Fordi rent språklig så kan vi si at dette det er dårlig språk, det er dårlig formulert, det er et dårlig ordforråd, han har en dårlig struktur. Altså ut fra klassiske begreper så er dette en mann som snakker altså på et nivå med en 12-åring. Det er det jeg kaller for assosiativ begeistring. Altså han begynner på noe, så hører han seg selv si noe som kan høres passe smart ut, og for sikkerhets skyld så gjentar han det 2-3 ganger. Så det betyr at ut fra vanlig standard så er dette en mann som snakker dårlig. Men da begynner det interessante, fordi det ser altså ut til at dette å snakke dårlig reflekterer og skaper en slags sympati i hans kjernegruppe velgere, som opplever at dette en mann som snakker slik de selv kunne ha snakket. Så sånn sett så kan det godt være at nettopp det å ha et dårlig språk fungerer godt overfor en velgergruppe, som du sier, som er frustrert, som er oppgitt, og som føler at dette landet ikke har gitt dem noen ting, og endelig så kommer det en mann med kraft, og med en dårlig språk, men altså med en vilje til å gjøre noe. Så sånn sett, det å være her er spennende, fordi vi da, nå møter vi mennesker som altså argumenterer for Trump, og det gjør vi jo ikke så ofte hjemme.